Det er klare. Number one, Marcus. Er klare? Ja, jeg har faen meg bøtte med DPS, 74 kom. Ja, jeg tror du gjør det opp mot det du kan gjøre. Ja. Oi, gruppen med etter. Ta gruppen med en gang. Arcane! Så bare gå ut igjen. Ja, fuck det. Jo, fuck it. Jo, gå ut. Arcane helt inngangen, fuck det. Gå ut. Hei. Lykke til videre, gutta. God natt. Nei, Marcus. Marcus! Stikker på byen! Kom ut! Jeg kommer ned! Herregud! Herregud! Shit, jeg så ut! Jeg står i innen og får ikke trekke opp innen, så jeg står bare bøtter ut meg! Jeg fikk et charge av en gang, jeg bare trukket av seg, det bare av. Åh, fy faen! Er det verste jeg har borti? Jeg bare, nei! Det var så jævlig Rambo, bare, nei, stå igjen, da! Det feilet jeg står her med kukken i hånda. Åh, fy faen, altså. Tom og Legge, for du, hvis du står i gruppa, er bokstavlig talt med en gang, og det er arcane. Jeg har hatt pulsen ned over 500, og... Again, jeg får bare betøl i ryggen, så varmt er det bak her. Åh, shit. Åh! Jeg var så jævlig død, jeg. At jeg levde nå, jeg... Sånn, jeg lever ikke. Så hvor lang var det? Jo, du satan. Jeg døde 80 ganger, jeg er sikker på. Bare den dritten... Nei, vet du, det var et sinnssykt. Hadde jeg Twitch, og du hadde ikke skjønt hvorfor. Jeg så du var der på 3%. Jeg trodde det var delay, ja, men det kom igjen. Åh, det er så veldig bra. Åh, det er så veldig. Åh! Jeg svetter bare overarmene og underarmene. Skjer noe? Åh, jeg er klar for nyen. Åh, ja, sef. Blank ark. Kroppen min er klar. Kom igjen, da. Åh! Det her er faen mareritt. Hva, her er det mange masser. En kalvbeint liten drue som kommer opp. Det er spiders da. Du er spiders. Ja, jeg vet. Åh, linjæveren er vond. Exorcisten kanskje som er ræva. Ja. Prosentbasert skade, kom da. Så videre. Det er det de som gjør det, en. Ja. Klapper hendene og putter lyd i. Fuck toughnessen din. Ja. Kom videre. Oi, det lå eddekopp opp i lufta! Så du? Tok den, eller? Så du? Kan man bli med den død? Ja, og død opp i lufta! Kom igjen da, tilbake! Ja, det var ikke. Hvor er det da? Vi kunne ha drept den gruppa av det der, men nei da, Markus måtte drept den. Please, jeg prøver å komme meg vekk, jeg horer! Det lukter skikkelig kjøttsatt hver gang Markus tisser. Åh... Kjøttbuljong. Jeg skal ha den Twitchen på kjøttet. Plague... Thunderstorm, Plague Damage Horde. Ja. Vi har fått Nirvana i bakgrunnen her, så... Skarge! Rape me! Nei. Det faen er det. The man is on the world. Det er ikke det valet, tror jeg. Jo, det har jo, den i cover, større det. I en cover. Eller David Bowie! Den er jo i MGS. I starten, tror jeg. Du skal ta den sprenge ut, eller så sprenger den, for å si det sånn. Hvis jeg svelger. Ja. Jeg begynner å spike på livet nå, sikkert mye sterkt her. Slim. Hei! Sånn. Skal vi stikke her? Stikk! Gruppe her. Desecrated Horde, Vertex, Electrified. Backstreet Boys, eller? Ja. Det finnes så dårlig tettet der. Jeg kommer alltid til å gå.
Ja, det var ikke noe rolig rart for det, ikke? Helvete, altså, kan du ikke bare få en bakka med drittmorps? Ja. Det er noe som gjør vondt her. Nei, det var ikke død, han er ikke død! Det var en gruppe, det stemmer. Jeg tenkte bare, jeg er dritt i alt svære. Nei. Det er så deilig det her. Du kan ikke telle på handen av mange ganger jeg ønsker at jeg kunne ligge med Markus. Ja, det tror jeg på. Det kuleste er at jeg ligger med meg selv hver dag. Nei. Det er rart at du sier at du ligger med fingre i bilen og remmer av meg. Hyrå! Kom ut! Hyrå! Jeg kommer opp. Men den er jo Sorrow. Noe kult han skal tåle. Ja. Tålte jo helt sjukt mye. Ja. Se ut og løper, da. Du løper sikkert feil vei! Ikke faen, bombas. Det er riktig her. Faen, ikke dritt. Nei, hva... Fy faen. Nei, men han keeper opp, da. Fake, fake. Ja, ja, ja. Kan finne en til. Vi ligger foran nå, hva? Vi lå bak. Ja, vi... Ja, vi lå veldig langt. Vi lå så jævlig langt bak, vi. Det er så dårlig tett. Begynner det. Så dårlig dritt. Det er kule. Se, det er ikke noen mobs her. Hallo, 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 hallo. Sånn, stikker vi videre. Løpet du finner litt grei. Du dør ikke av det gruppe. Det er gruppe, da. Hæ? Poison. Mortar. Jailer. Orbiter. Orbiter. Jeg får så vondt i handen her, som jeg trykker på. Du står inne etter det. Kødder du, eller? Sånn gjør du bare sånn spiky. Kødder du, eller? Lord. Du står i en ringe, Markus. Det er min tur, eller? Får droppe i din. 55% mindre skade i ringen. Eller for under ringen. Det er for ganske mye mer skade. Ja. Og blod på deg. Hjerneskade. Da, da, da! Fritt hjem! Å! Channeling dritt! Channeling! Faen! Bare trykk på det, når sånn blir. Ja, men da prøver vi å finne... Samle litt, da. Beveger vårt litt fort, og så prøver vi å finne litt større grupper. Kom igjen, stikk! Greg, nå tar han ansvar. Vi kan ikke løpe igjen, for han må... Her! Woo! Oi, to grupper? Nei. Arcane! Satan! Rippdag! Kom igjen, kjøp på! Skal vi gå tilbake der vi kom fra, eller skal vi... Nei, gjør lov. Se hvor mange laser det. Ja, gå inn da. Der kommer mange laser. You're not the boss of me! Me! Greg brukte channelingen sin, da. Helt vild. Channeling Greg, kaller han. Kanal-Greg? Ja, jeg heter Greg, ja. Dikk, jeg bare lurte. Så jeg tenker bare kaller deg Greg, og så heter du ikke det. Ja, Dikk. Heter du Kjell? Ja. Kjell! Ja, ok, Gud, da kan vi gå. Vi har tatt. Her reper vi. Jeg reper litt fort om denne her, og stikker videre. Ikke stikke da, horer! Jeg får lett drag. Jeg sitter fast i verdensrommet. Kom igjen. Gå tilbake. Takk. Markus gjør for meg desperat gåsungen bort. Da stikker vi videre og finner noen sted. Her er den litt større. Stikk hjem. Ja. Ja. Ja.
Okay. Ja. Gruppe. Firechain, Fast, Firechain. Avenger, Molten. Molten. Hvor råder du dem her da? To dør snart. En... En dør? Nei. Han dør straks. Hvert sekund. Nå! Der! Hva er den? Han der. Han dør. Nei, han gjør ikke det. Hæ? Ja, det var bare en vanlig viting. Ja. Dør! Nå dør! Der, ja. Fikk vi alle det? Ja. Så skal vi. Kom videre. Her. Det er så bra å se på Mats. Sånn som meg, så får du se et eller annet som... Smash! Ja, det er bra. Bra gjeng. Du går ned til venstre. Ja. Går det? Dikk. Ja. Ja. Jeg synes jeg hører meg hyllig hver gang. Oi! Gå pack, pack! Chill. Chill bare. Ta den bare. Avenger, Jane, Reflect, Teleport. Begge det over. Bra det her, gutte. Ta den min, da. For å finne noen svære grupper nå etterpå. Nei, han er altså litt utført kniv. Ja. Husker jeg var 20 år, fordi da endte ikke noen til å leke det. Leken! Vi går videre. Det var fin gruppe egentlig, den lille. Vi må samle opp. Der. Jeg krysser fingrene for level 2. Ja. Gå! Ja. Drikker vi. Det er fint. Vi tar det her. Ja. Nei. Og vi har begynt. Ja, gå hit, gå hit. Han. Ok, da går vi. Å, fin. Ah, ja. Gruppe. Helpling, hva gjør? Ja, fin. Ikke noe. Helpling, elektrik, eller something. Ikke sant, du får en ordentlig samler da? Rekker for ikke klø meg på nesa en gang, vet du. Jeg stikker en skje opp i rumpa her, som jeg fisker scenen på, som jeg drar over nesa. Ja. Har du ikke tenkt på? Faen, fete faen her, vet du, tåler jo møk. Ja, det hadde jeg helt på. De har noe sånne absorb shield eller et eller annet bullshit da. Ja, den truller. Den truller. Den ødler hele greia. Combo breakers. Jeg har ikke tatt det. Sånn. Og mange, mange! Yeah! Og gruppe. Det er gruppe, det er gruppe. Desecrated Wall, et eller annet. Horde. Jailer. Dig. Ja, bare drap. Heldig som spawner i bossen. Skal du drite gul og plastikk, eller skal du ta den? Jeg vet ikke. Nei, det er bra. Hvor mye liv var det igjen? Hvor er han? Der? Han har 6 millioner. Jeg vil rape han der. Går radio han da. Ser han går hele tiden. Ja, han sprenger. Edna sprenger, altså. Er Molten? Nei. Desecrator... Jailer. Jeg tror du sa at han sprenger. Jeg får bossen etter han her. Kan gå.
Jeg ser det. Bare kjør på den gule. Alt på den gule her. Fuck. Fuck. Vent, så finner vi noe svært. Her er masse, her er masse, her er masse. Hei, ja. Pallot. Bare hopp inn her. Jeg vil vente med til bossen. Vent til bossen. Hover. Ikke ta den, ikke ta den. Vent til bossen, vent. Nei. Jeg vet, slapp av. Jeg venter til bossen har spawnet og begynt å slå på den. Ja. Plukka. Jeg har bare drept. Så kom bossen. Trep små, så dør opp der. Der ja. Vent, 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 vent. Man kan trykke. Come on. Adso er kongen. Kongen. Wow! Du stenger den åpne. Adso. Jeg plukker. Hør du? Mhm. Ja, vi klarer det her. Går det her? Du keeper opp, da. Jeg hadde også bare nettet over, da. Jeg tør ikke å gamle denne. Kom igjen da. Ja da! Ah, yeah! Det er et sted. Jeg kan klare, Markus. Nå er du øverst i kristallen på 4-player. Hæ? Jeg tror det. Nei, det er du ikke. Glem det. Vi gjorde det for tregt. Men du er sikkert nummer 2. Vi måtte gjort det raskere, skulle du fått det. Det var vondt i fingeren, det da. Det var vondt i hjertet, ja, alt mulig. Det var digg med powerpilen, og det var perfekt. Ja. Will the history segment er rank 67 nå. Sånn. Nei, digg. Send den! Ja. Noen som ikke har levelet, fittetryner.